Det er veldig vanskelig å gå forbi et sånt oppløp hvor det er så høy fart og, og mye friskøyting uten bruk av staver. Da. Så det var rett og slett en bombert av meg, altså, så det var veldig kjedelig. Fortalte jeg ta igjen I VM neste år? Ja, jeg må gjøre det. Siste kvartfinale hitet, der rister Matti Hakkola og Baptis Grå som videre på tid I øyeblikket. Det blir interessant å se blant annet Daru Kolonia mot Alex Harvey og Oskar Svensson her. Sverige, Oskar Svensson skal gå OL-sprinten for Sverige. Med fire forrige helg I Planica da, Oskar Svensson I sprinten der. Skal jo, den sprinten skal jo selvfølgelig også Theodor Petersson gå. Og der ute Harvey og Dario Colonia som begge sto over forrige konkurransehelg. Og Kalle Halvarsson, så der har Sverige tre ganske sterke kandidater, mens Emil Jönssons håp om OL denne gangen, den røyk altså. Fikk det heller ikke til I planlista, selv om han hadde en del trøbbel og strekk, og hadde egentlig ikke lyst til å gå videre I den sprinten. Det holdt ikke. Unge Victor Thorn fikk muligheten. Tour de Ski-vinner Dario Colonia, bakerst her med nummer 17, men en 17. Plass I prologen. Det glimrende det for Dario. Ja, absolutt. Han, det jo noen år siden han har klart å henge med I prologer I sprint nå. Nesten så tiden har gått litt ifra han, så sånn sett så var det imponerende det han viste fram I prologen. Han har vært I Davos nå, ligget på det han selv kanskje ikke tenker på som høyde, men som nordmenn kanskje vil omtale som høyde der, og trent godt I et par uker. Martin Jossi Sundby var nummer 33 og litt for sent ute da, til å gå videre til kvartfinalen. Han var rett I hælene på Theodor Petersson, som var 31. Mann. Og Sundby var ganske godt fornøyd egentlig med prologen der rapportene vi har fått. Ja, han legger nok likevel merke til at Dario var såpass mye foran. Og bakerst der Harvey, han vil jo være farlig på slutten her, men synes jeg sliter litt her Harvey. Har nok trent mye I høyden I Saiseran nå. Stod over I Planica forrige her, det var planlagt lenge det, og jeg traff litt I går også, og ute på lange treningsøkter, så jeg tror ikke det en Harvey det aller råeste vi ser akkurat nå. Det OL-forberedelser også som gjelder aller mest akkurat nå. Men se hvordan han tar svingen. Han kommer til å komme inn på nedover her. Ja, særlig den delen jeg går inn I nå, skal Harvey være en av verdens aller, aller beste. Ja, ikke få ganger han har kommet på oppløpet etter en stor med stor fart da, etter en utforkjøring rett I forkant av oppløpet. Men han bakerst. Han må virkelig finne på noe nå. Opp til den svingen på toppen der. Han kom nær inn på Petter Northug da Petter ble verdensmester I Falun også. Se på Dario Colonia. I perfekt posisjon nå. Til å angripe I dobbeldans her. Men Starega får Polen hardt hete. Og Hediger også går tøft ut til høyre bildet med nummer 14. Vet jo at han raskere enn sin landsmann Dario Colonia. Og det viser han også her når det går for full. Men Starega klarer seg fint. Veldig, veldig bra. Og så kommer denne Harvey. Selvfølgelig. I fart. Han dukker opp. Han dukker opp akkurat når han må, plutselig han nummer to ned her, og da blir det tungt å ta han. En av de beste taktikerne I feltet Alex Harvey, og kommer selvfølgelig smygende inn I god tid før oppløpet her. Og da Dario Colonia slukner litt bak der, så han god I friskjøytinga, hiver seg på stavene, og tar plutselig en klar kvartfinaleseier. Se opp for den mannen på OL-oppløpet. Ja, det var sterkt. Det der var egentlig litt bedre enn forventet av en treningstinn Harvey. Sparte krefter I starten av løpet, men måten han avslutter dette løpet på viser at han gjennomsterk og god. Altså. Ro skal også Dario Colonia, han altså, kommer seg tilbake. Han kommer seg videre til semifinalen her. Med et meget godt oppløp bak suverene Harvey. Ja, og det liksom distansegutter da, som Alex Harvey og Dario Colonia som slår ut spesialsprintere som Hediger, Starega, Svensson og Skje. Ja, dette var interessant, Anders og Fredrik. Even Northug, 100-del fra semifinalet, hva sier du? Nei, det for dårlig da. Så går det så dårlig på taktisk på slutten her, så det for kjent å rykke ut. Hva gjorde du feil? Nei, litt feil posisjonering I slutten siste bakken her, så ja. Men det jo lett å være etterpå klok også. Vi vet jo fortsatt ikke om Petter Northug satser mot VM neste år, men kan du love, at minst, og love oss at minst én Northug satser mot VM I Seefeld? Ja, det kan jeg love. Ja, Fredrik, hva sier du etter kvartfinalen?